Jeg skal fortelle dere et eventyr om de tre bukkene Bruse som skulle til seters for å gjøre seg fete. Det var en gang tre bukkene Bruse som skulle til seters for å gjøre seg fete. Men for å komme seg opp til den setra, så måtte de gå over en stor bro. Og den broen, den her. Først så kom den lille bukken Bruse. Tripp-trapp, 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 tripp-trapp. Hvem det som tramper på min bro? Under den broen bodde det nemlig et digert troll. Det er bare den bitte lille bukken Bruse som skal til seters for å gjøre seg fet. Nå kommer jeg og tar deg! Nei. Vær så snill, ikke ta meg da. Please. For bak meg så kommer broren min. Den mellomste bukken Bruse. Og han mye større og fetere enn jeg er. Nei, jeg kommer og tar deg! Nei, vær så snill, ikke komme. Nå, jeg kommer. Nei, ikke gjør det. Ha det. Ja, ha det da. Ha det. Tripp-trapp. Og så kom den lille minste bukken Bruse over brua. Og om en liten stund så kom den mellomste bukken Bruse. Tripp-trapp. Hvem det som tramper på min bro? Det er bare den mellomste bukken Bruse som skal til seters for å gjøre seg fet. Ja, det tror du det? Ja, det tror jeg vel. Nå kommer jeg og tar deg. Nei, ikke kom og ta meg. Du burde heller vente litt. For bak meg så kommer broren min. Den store bukken Bruse, og han er stor og fet han. Vent på han, du. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg kommer om en gang. Nei, vent litt, Idan. Du burde vente på broren min. Altså, jeg stikker nå, ja. Manna. Ha det. Ha det på badet, din gamle sjokolade. Dust. Tripp-trapp. Og så kom den mellomste bukken Bruse til setra for å gjøre seg fet. Men til slutt så kom den største, den store bukken Bruse. Tripp-trapp. Hvem det som tramper på min bro? Ja, det er den store bukken Bruse som skal til seters for å gjøre seg fet. Nå kommer jeg og tar deg! Ja, du! Bare kom, du! For jeg har to store spjut! Og med dem skal jeg stange dine øyne ut! Og her har jeg to digre kampesteiner, og med dem skal jeg knuse både marg og beine! Ja, det tror du! Ja, det tror jeg det! Og så kom trollet opp! Bæ! Og bukken Bruse sa bæ! Og bang! Så hadde han tatt rotta på det store trollet som falt bang ned i elva. Og alle de tre bukkene Bruse kunne trygt og godt reise opp til setra og spise seg tjukke og fete og ha det kjempegøy. Og snipp, snapp, ute. Så var eventyret ute.